Hei, da skal vi se på oppgave 2.2c, som den siste oppgaven. Og det som har skjedd nå at vi antar at vi står der vi var i punkt B. Og det vi gjør nå at vi roterer denne ellipsa rundt sitt sentrum, altså i punkt 1.1, 30 grader mot klokka. Så hvis vi ser her nå da, så har vi da rotert 30 grader fra punktet 1.1, som sentrum, mot klokka. Da får vi en ellipse som ser sånn cirka som dette ut. Så vi har nå gjort to operasjoner. Vi har... først så startet vi fra origo her, så gikk vi en enhet til høyre, så gikk vi en enhet opp, og så roterte vi 30 grader. Og hvis vi skal bruke det samme prinsippet nå, at vi vet hvordan, fra oppgave A her, så vet vi hvordan ligningen for en ellipse med senter i origo og halvakse 3 og 1. Det var denne ligningen her. Den er nå også tilfelle, i det siste tilfellet, men da må vi velge et nytt koordinatsystem, et tredje koordinatsystem, som gjør at vi får akkurat den situasjonen, nemlig at vi har en ellipse med senter i origo. Og halvakse 3 og 1. Hvis vi nå stirrer på den figuren her, som jeg har tegnet opp, så ser vi det at den grønne aksen representerer da det nye koordinatsystemet som vi nå vil ha en ellipse i sentrum og halvakse 3 og 1. Så vi har den lengden her 3, og den høyden der 1. Og nå må vi kalle det nye koordinatsystemet med nye koordinater. Og vi kan ikke bruke x, og ikke bruke x-merket, og derfor har vi brukt x dobbeltmerket her, og y dobbeltmerket her. Så vi skal som oppgave skal finne ligning for AXY lik 0 som gir ellipse med senter i 1,1. Husk at vi er det samme sentrum som i oppgave B, og rotert 30 grader mot klokka. Okay. Strategien her er igjen som den i forrige som jeg sa, i det tredje koordinatsystemet, altså x-dobbelmerket og y-dobbelmerket, så er vi tilbake igjen til oppgave A. Bare at vi skal ha dobbeltmerket der det er x, og det er dobbeltmerket der det er y. Altså i det translaterte og roterte koordinatsystemet. Så vi har fra oppgave A igjennom at x dobbeltmerket pluss 9y, ja, x dobbeltmerket i an, 9y dobbeltmerket i an, minus 9 er lik 0. Så hvordan skal vi da komme oss tilbake igjen til det opprinnelige xy-koordinatsystemet? Jo, i to steg. Så vi kommer tilbake, eller kommer, er et dårlig ord, vi kan si at vi transformerer oss tilbake. Til xy-koordinatsystemet.
koordinatene da. I to steg. En roterer 30 grader med klokka nå da, ikke sant? For nå skal vi tilbake igjen med klokka. Da kommer vi til x, da kommer vi til, hvis vi roterer tilbake igjen 30 grader, altså den veien, så kommer vi tilbake igjen til oppgave B med x-merket, y-merket koordinatene. Slik at vi får x-merket, y-merket koordinatene. Steg 2 er det at vi går ett steg ned og ett steg til venstre, som vi gjorde i oppgave B. Så hvis vi roterer 30 grader tilbake igjen sånn, og så samtidig går vi den tilbake igjen der, og tilbake igjen til origo, da har vi kommet tilbake igjen til x, y koordinaten. Så vi fikk et hint i oppgaven. Hint 1, altså roteringen, er gitt ved følgende funksjoner. Vi har at x-merket er da like en halv. Kvadratrot av 3x merket pluss y-merket. Og husk at det er merket, sant? For når vi roterer 30 grader tilbake igjen her, så kommer vi tilbake igjen til x-merket, y-merket koordinatsystemet. Så det er derfor x-dobbeltmerket her har den transformen her. Og tilsvarende for y-dobbeltmerket, det er da like en halv. Og så er det minus x-merket pluss kvadratrot av 3y-merket. Sånn. Hvor får vi disse to uttrykkene derifra? Jo, de får vi fra trigonometriske sammenhenger. Og det er ikke pensum her. Vi skal bare lære oss å bruke den formelen her. Og det må dere være forberedt på å kunne klare i en eventuell eksamen. Der kan man få oppgitt formler som du aldri har sett før, og da må vi forvente at du skal kunne klare å jobbe med disse formlene. Så vi da setter disse inn i den ligningen som vi vet må være oppfylt, fordi i det tredje koordinatsystemet, x-dobbeltmerket og y-dobbeltmerket, så har vi en ellipse med senter i origo. Og her begynner vi å få litt grisete regning, men la oss prøve det. Så vi skal nå, så vi kan starte med at vi har x i annen da, dobbeltmerket, pluss 9y dobbeltmerket i annen, da lik 0. Så setter vi inn for x-dobbeltmerket dette uttrykket her. Da skal alt som vi settes inn, inn i annen. Så da får vi en halv, og alt skal hoppes i annen, så blir kvadratrot av 3, x-merket pluss y-merket, sånn, og alt skal være i annen. Så alt som er inn i den ytre parentesen her, det er x-dobbeltmerket. Pluss 9, den skal stå utenfor, så må vi da sette en parentes, en halv, da må vi ha to parenteser, en halv, minus x-merket, pluss kvadratrot av 3 y-merket, og den skal være i annen. Trengte ikke den ene der. Det var nok med to her, sånn, 9 utenfor. Så jeg glemte en minus 9 der, er lik 0. Og den nå skal være minus 9, er lik 0. Når vi regner ut den her nå, så blir det en halv
den der og den der, den skal opphøyes i annen, så det blir en fjerdedel. Så vi får da en fjerdedel kvadratrot av 3x-merket pluss y-merket i annen. Pluss, her står det 9, og så blir det en fjerdedel, da, så det blir 9 fjerdedeler. Minus x-merket pluss kvadratrot av 3y-merket opphøyd i annen. Minus 9 er lik 0. Nå er det lurt å fjerne denne brøkken her, altså den fire brøkken først. For da slipper vi å drasse med den brøkken til enhver tid. Så det gjør vi, så det gjør vi ved å gange med 4. Da kan vi stryke den, og vi kan stryke den fireren, men da må vi gange den med 4. Så da får vi kvadratrot av 3x-merket pluss y-merket deler på, er oppi det annen, pluss, husk at 9-tallet har vi fremdeles, minus x-merket pluss kvadratrot av 3y-merket, sånn, oppi det annen, minus 9 ganger 4, som er 36, er lik 0. Så dette, jeg legger merke til at dette steget er et relativt tungt algebraisk steg. Her er det viktig å holde tunga rett i munnen. Nå trenger vi andre, med første kvadratsetning. Så la oss gjøre litt sideregning her, for å regne ut disse to opphøyde i annen uttrykka. Så kvadratrot av 3x-merket pluss y-merket i annen, hva er det? Jo, det å gange med seg selv to ganger da. Sånn. Og legg merke til en ting, folkens. Måtte bare sjekke. Legg merke til en ting. Pass på at kvadratrota ikke strekker over x-en. Det er kun tallet kvadratrota av 3. Dere må ikke skrive sånn som dette her. Eller sånn som dette her. Det blir helt feil. Følg med at det er kun kvadratrota av tallet 3. Nå kan vi bruke pilmetoden til å regne ut dette her. Da får vi kvadratrot av 3 i annen, sant? For det er kvadratrot av 3 ganger kvadratrot av 3, ganger x-merket i annen. Det var den første pila. Pluss kvadratrot av 3, x-merket ganger y-merket. Pluss, og det blir det samme da, y-merket ganger kvadratrot av 3 x-merket, så det blir samme uttrykket, x-merket, y-merket. Og den siste pila er y-merket ganger y-merket, så det er y pluss y-merket i annen. Men her ser dere det, at vi kan slå sammen den og den til 2. Og husk, inverse operasjoner, kvadratrot av 3 opphøyd i annen, det er bare tallet 3. Så 3x-merket i annen pluss 2 kvadratrot av 3x-merket y-merket. Hvorfor 2? Jo, for vi summerer disse to her. Pluss y-merket i annen. Det var den. Da kan vi skrive opp resultatet vi fikk for den. Det var da 3x-merket i annen pluss 2 kvadratrot av 3x-merket y-merket, pluss y-merket i annen. Nå skal vi ta den. Tar vi litt sideregning. Vi glemmer 9-tallet, vi tar bare det som er inne i parentesen. Så da får vi minus x i annen, nei, x-merket, pluss kvadratrot av 3y i annen. Det er lik minus x-merket pluss kvadratrot av 3, y-merket, gange med seg selv igjen, pluss kvadratrot av 3, y-merket sånn. Igjen så bruker vi pilmetoden, og da får vi minus x ganger minus x, men det er jo pluss, for da minus minus blir pluss, så blir x-merket i annen. Deretter så får vi kvadratrot av, deretter så får vi minus x pluss kvadratrot av 3, det blir minus
kvadratrot av 3 x-merket y-merket. På neste så får vi kvadratrot av 3 y-merket ganger minus, så det blir samme kvadratrot av 3 x-merket y-merket, men en minus foran. Og den siste blir positiv, da får vi kvadratrot av 3 i a-en, for det er kvadratrot av 3 der og der, og så får vi y-merket i a-en. Dette blir, når vi slår sammen, x-merket i a-en, og her får vi den pluss den, så det blir minus 2 kvadratrot av 3 x-merket y-merket. Og den siste her, så har vi inverse operasjoner, så kvadratrot av 3 oppe i a-en, det er da, det er bare 3 igjen. Så det er y-merket i a-en. Så da kan vi sette inn her, men pass på at vi har et 9-tall foran, så vi må skrive 9, og så stor parentes for det som kommer inn i den oppidianen. Nå skal vi da sette inn det vi fant her. Så det blir da x-merket i a-en minus 2 kvadratrota av 3 x-merket y-merket pluss 3 y-merket i a-en, sånn. Og det skal være minus 36 er lik 0. Nå skal vi regne ut og slå sammen like ledd. Så vi kan nå først starte med å sette 9-tallet for å fjerne disse to parentesene der. Vi gjør ingenting med det som står først. Det blir 3x merket i a-en pluss 2 kvadratrot av 3 x merket y merket pluss y merket i a-en, pluss, hva for noe? Jo, 9 x merket i a-en, for nå ganger vi den dit, sant? Og så tar vi neste, det der. 9 ganger minus 2, det blir minus 18, så det blir minus 18 kvadratrot av 3 x merket y merket, pluss 9 ganger 3 er 27 y merket i a-en. Og da har vi fjernet parentesen, og så er det minus 36 er lik 0. Nå skal vi slå sammen like ledd og starte med den høyeste potensen. Så vi starter med x merket i annen ledd. Vi har 1 der, og vi har 1 der. Så 3 pluss 9, det blir 12. Så vi har 12 x merket i annen. Da har vi den. Så starter vi med y i annen ledd, eller y merket i annen. Det er den og den. Så det er 1 y merket i annen pluss 27 y merket i annen. Det blir pluss 28 y-merket i a-en. Så starter vi med kryssledda, det er den, og det er den. Det står pluss 2 kvadratrot av 3x merket, y-merket, minus 18 kvadratrot av 3x merket, y-merket. Så det blir da minus 16, sant? Vi har 18 der, og så minus 2 der, så blir 16 kvadratrot av 3x merket, y-merket. Da er det bare, da har vi tatt alle ledder, så det er bare et konstant ledd igjen, 36 er lik 0. Nå ser vi det at foran disse ledder her så har vi koeffisienten 12, vi har koeffisienten 28, vi har koeffisienten 16 og vi har koeffisienten 36. Alle disse her er delt på 4, så vi kan dele med 4 her, så får vi 12 delt på 4, det er 3 x merket i a-en, pluss 28 delt på 4, som er 7 y i a-en, merket, minus 4 da, 16 delt på 4, 4, kvadratrot av 3 x merket y merket, og så 4 delt på 36 er 9, er lik 0. Og der har vi gjort da steg 1 i oppgave. Så nå har vi funnet uttrykket for å rotere 30 grader tilbake igjen her. Så vi har tatt altså denne operasjonen, så nå har vi rotert tilbake igjen til x-merket, y-merket koordinatsystemet. Så vi har gjort halvparten av jobben, vi har rotert 30 grader om klokka. Så skal vi da gå et steg ned og et steg til venstre. Og da må vi gå tilbake igjen til oppgave B, sant? Da husker vi at da måtte vi bruke disse transformasjonene her til å komme et steg videre. Så nå, det jeg gjør nå, det er at jeg tar dette uttrykket jeg har her,
og så fortsetter jeg den med dem på neste side. Så da må vi da overføre her fra forrige side. Så fant vi at 3x merket i a-en, og så var det minus 7 y merket i a-en, og så var det minus 4 kvadratrot av 3 x merket, y merket, altså kryssleddet, og så minus 9 er lik 0. Ok, så tar vi og transformerer nå til x, y koordinatene. Og da husker vi at det er x merket er lik x minus 1, og y merket er lik y minus 1. Og da satt inn i den ligningen her, dobbeltmerket. Så for å sette inn x-merket, så setter vi inn x minus 1 her. Så vi begynner. 3, og så parentes x minus 1 da, for x-merket, opphøyd i a-en. Minus 7, og nå må vi sette inn for y-merket, y minus 1 i a-en. Og så er det minus 4 kvadratrot av 3, og så må vi sette inn for x-merket, som er fremdeles x minus 1, men nå må vi bruke parentes. Og så får vi en ny parentes, y minus 1 for y-merket, og minus 9 er lik 0. Så igjen så må vi bruke andre kvadratsetning for den og den. Nå tar jeg den litt kjapt. 3, så blir det x i a-en minus 2x pluss 1. Så det er da. Husk at, vi kan ta det på siden her, at x minus 1 i a-en, det er da lik x minus 1 ganger x minus 1. Jeg kan ta en liten strekk her. Som er da igjen lik x i a-en minus x minus x pluss 1. Som er da lik x i a-en minus 2x pluss 1. Samme er det da med y minus 1 i a-en, som er da y i a-en minus 2y pluss 1. Så blir det minus, ok, minus 7 da, pass på at vi må, at disse koeffisientene foran her må ganges med alle ledd inn i den parentesen. Så det blir da y i a-en minus 2y pluss 1 sånn. Så blir det minus 4 kvadratrot av 3. Og nå må vi bruke pilmetoden her, sånn. Da får vi x ganger y først. Så blir det minus x minus y pluss 1. Nå bare følg til disse pilene. Minus 9 er lik 0. Så ganger vi ut 3-eren og 7-eren og dem der. Inni alle parentesene. Så får vi 3x i a-en minus 6x pluss 3. Ganger bare med 3. Sånn der. Samme gjør det med 7, minus 7. Da blir det minus 7y i a-en. Minus minus blir pluss. Det blir 14y. Minus 7 pluss, ganger pluss 1, det blir minus 7. Og så blir det minus 4 kvadratrot av 3 ganger xy. Og så blir det minus minus, det blir pluss 4 kvadratrot av 3 ganger x. Og så blir det minus minus, det blir pluss 4 kvadratrot av 3 ganger y. Pluss minus, det blir minus 4 kvadratrot av 3 minus 9 er lik 0. Det gikk kanskje litt fort, men bare kjør sakte film dersom dere må det. Nå må vi slå sammen like ledd her. Vi starter med å sette høyeste potens til venstre. Så vi starter med den. Det er 3x i a-en. Den er grei. Så er det y i a-en leddet. Det er minus 7y. Så langt, så good. Deretter tar vi kryssleddet. Det er det der. Det blir da minus 4 kvadratrot av 3xy. Så tar vi x-leddet, det blir minus 6x, men har vi flere x-ledd? Yes, det har vi. Vi har den. Pluss kvadratrot av 4 ganger kvadratrot av 3x. Og så har vi y her en plass. Jo, det har vi. Vi har pluss 14y.
y. Og så har vi pluss 4 kvadratrot av 3y. Så har vi tatt den, og da har vi bare konstantleden igjen. Det blir pluss 3 minus 7 minus 9. Det står pluss der. Ok. Skjønte jeg hadde gjort en liten feil. Jeg skrev innledningsvis når jeg skulle overføre fra forrige side, så står det minus, men det står egentlig pluss der. Så det må jeg endre opp i her. Lett å gjøre feil. Det blir pluss der. Men hvis det står pluss der, da blir det minus der, og så blir det pluss der. Og da må jeg rette opp igjen. Så dette her er en god trening i det å rette opp sine egne feil. Det blir pluss der, og så får vi minus der da. Og da er vi tilbake igjen. Så blir det pluss 3 pluss 7 minus 9 er lik 0. Så dette er god trening i algebra da. Så 3x i annen kan vi ikke gjøre noe med. Pluss 7y i annen minus 4 kvadratrot av 3xy. Dem kan vi ikke gjøre noe. Men her har vi to ledd. Med x-ledd. X der og x der. Så det vi kan gjøre er å ta parentes rundt og sette x-en utenfor parentesen. Så da får vi pluss, og så bytter jeg rekkefølge på de to der. Så vi får kvadratrot av 4 ganger kvadratrot av 3 minus 6 ganger x. Hvis dere ganger x-en ut igjen nå, så ser dere at dere får de to leddene der. Pluss. Samme kan jeg gjøre her, men jeg bytter rekkefølgen på de to. Og så skriver jeg da 4 kvadratrot av 3 minus 14 ganger y. Og 3 pluss 7 minus 9, det er 1. Er lik 0. Og da er vi ferdig. Og da ser dere det at a av x er hele dette lyddet der. Så denne ellipsa som vi har tegnet her, den blå ellipsa, kan beskrives ved hjelp av denne ligningen her. Og jammen ble det ikke grisete. Altså ikke, bare for å få påke her, slik at ikke vi misforstår. Det er ikke dele på AX, men dette her er da lik da. AX, ikke sant? Ja. Dette er da det uttrykket, så dette er svaret på oppgave 2.2c. Så, legg merke til at det er mange ting her som dere får god trening i. For eksempel algebra. Og dette her, en ting jeg vil påpeke, er dette her med kvadratrot av 3 her, som kan forstyrre veldig mange. Følg med hvordan kvadratrot av 3 som er her, bare flyt med videre. Det skjer ingenting med kvadratrot av 3. Det er som et vanlig tall. Og vi må bare håndtere den. Vi kan ikke fjerne den, og vi kan ikke, skal ikke prøve på å fjerne heller. Den skal bare flyte med i uttrykket. Til slutt så vil jeg si det at denne oppgaven er en av de vanskeligste oppgavene som vi gir i det faget her, og det er ikke noe eksamens oppgave i den forstand. Det handler om å trene og bli god på å håndtere både algebra, forståelse for koordinatsystem og sammenhengen mellom geometri og ligninger. Så det en sånn type oppgave som for eksempel 2.2c her vil dere aldri få på eksamen.